Hei, før denne videoen starter så skal jeg bare komme innom med en liten kunngjøring som i samarbeid med Aqua Spotless. Her og her. Dette de produktene jeg har blitt tilsendt. Det jeg vet da fra min ungdomstid, om man kan si at den over, det at, ja ok, jeg har 20 den over. Det at jeg var veldig heldig og ikke sleit med kviser, men jeg var også flink til å vaske huden min for å forebygge mot å ikke få det. Så det akkurat det de produktene her til. Forebygge mot å ikke få kviser, urenheter, sånne type ting. Så det vi har her da, en face wash. Og den her bruker jeg først. Og så går jeg inn med Spotless Blemish Treating. Og det her en toner som da vil få vekk det lille ekstra som du ikke fikk vekk med face washen. Den her går litt dypere inn i huden og fjerner liksom ordentlig skitt og møkk i porene. Og den forebygger mot å ikke få kvis. Det jeg gjør da etterpå det at på dagen, hvis det en vanlig dag, så bruker jeg den her. Det her det at det en oil-free mattifying daily moisturizer. Så hvis du sliter med olje til hud, så vil den her være super til deg. Hvis du generelt bare vil ha en matt fuktighetskrem. Så enten bruker jeg den, eller så bruker jeg den her, som en 2-in-1 blemish treating moisturizer. Så den her vil da påføre litt mer fuktighet, eller det vel. Og den også forebygger, selvfølgelig, mot spots eller kviser. Og så da hvis jeg sminker meg, så kan jeg bruke den coverstikken her. Og den her husker jeg at jeg brukte når jeg gikk på ungdomsskolen. Og det at den fortsatt i live, holdt jeg på å si, jo super, for jeg elsket den her når jeg gikk på ungdomsskolen. Og så hvis jeg har fått en kvise, eller bare føler at nå kommer en kvise, så bruker jeg den her som en overnight spot treatment. Så den her påfører jeg da på kvisa før jeg legger meg. Og så vasker jeg det bort når jeg står opp. Så jeg elsker seriøst alle disse produktene fra Aqua Spotless. Og jeg har jo prøvd en del den her fra før. Det derfor jeg ikke har åpnet den her enda. Fordi at jeg har en til borti der. Og alt med hudpleie og alt sånt som bra mot huden jeg helt forelsket i. Og nei, altså jeg sverger til Aqua Spotless. Så hvis dere interessert i det, så finnes det på Apotek 1 for eksempel. Jeg anbefaler virkelig disse produktene. Og de veldig bra i pris. Nei, jeg bare forelsket, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Så husk å sjekke ut Aqua Spotless, og så fortsetter vi med video. Kan ikke beskrive hvor digg det å ha vift der inne. Nei, men hei alle sammen og velkommen til meg. Hei alle sammen og velkommen til meg og mitt. I dag så tenkte jeg da å ha en reagerer til mine gamle TikToks. Hjelp! Jeg tør ikke engang kikke der. Jeg har kikket gjennom den TikToken min sånn noen ganger. Jeg har blitt helt sånn... What the fuck is this? Fordi jeg cringer, altså du vet den cringe-følelsen hvor du bare alt cringer inni deg, du blir flau og du bare vil vekk derfra. Yes, det meg. Så det ingen hemmelighet at jeg tenker da at siden jeg ikke greier å sitte og cringe av det alene, så tenker jeg at vi gjør det sammen i dag. Hjelp meg. Så jeg drev jo med faktisk TikTok, eller Musical.ly heter det da. Når Musical.ly var sånn Musical.ly. Og jeg begynte egentlig mest for kødd, men så tror jeg det gikk en smule opp og seriøst. Jeg angrer så jævlig for å si det her nå, fordi jeg har lyst til å bare skylde på at jeg kødde hele tiden, men jeg tror ikke det. Da tenker jeg vi starter helt enkelt med å gå inn på TikTok'en min. Jeg har egentlig ikke lyst til å vise hva jeg heter på TikTok i det hele tatt, men det må jeg vise nå. Så jeg tenker vi bare blar helt nederst av alt. Åh, gud, her kommer det. Det mange jeg har slettet fordi at jeg blir ikke så sinnssykt klein av å se på det, at jeg er sånn, dette må bort. Eisa. Ok, her vi helt i bånd. Da tenker vi egentlig bare reagere på det her sammen. Oh my lord, back! Oh! Den kunne ikke vært så ille, men se så mye jeg forandrer meg. Det jo herr Amalie Bollekin. What should we do now, summer? Sleep. Den lip-syncingen der det verste jeg har sett. Oh, you know, take a few classes. Men enda ikke så ille som det kanskje blir. Helt på
forferdelig, helt jævlig å se på, men det blir verre. Men det her er sånn, trying to be cool with a cap on, you know. Trying to do these rap songs. Okay, the sun was setting, it was picture perfect when I met her. She had me thinking her and I was gonna be together forever. Wait, hold up, you thought this on the first day? Man, I know, it's like she got me hooked right away. I couldn't see it coming like a sucker punch. Took my heart and she's out, that's a hit and run. Okay, dette er litt kleint. Dette er faktisk ganske kleint. Fordi her var jeg 17 år, så det er ganske kleint. Eller var jeg 18? Jeg tror jeg var 18. Åh, gud, don't look at me while I'm... Her er det litt mer sånn musical-y. Åh, gud, jeg blir litt klein, jeg. Men vi har masse å gå gjennom, så du kan ikke sitte folk på den her. So he broke up with me. Why are you looking up? I need to cry, but my foundation was $48! Altså, jeg skjønner ikke hvordan det er så jævlig vanskelig for meg å lipsynke når det er så sinnssykt enkelt. Og så i tillegg så har jeg det på at jeg spiller inn en sånn 2x, sånn at det går saktere når jeg spiller den inn, og så går det fortere. Åh, gud. Go to bed, tired. Wake up, tired. Sit down, tired. Stand up. She's in Greif fortsatt ikke å lipsynke. Er det mulig? Så mye innlevelse. Hey baby, ok? Hey baby, ok? Jeg tror ikke jeg kunne teksten her engang, jeg tror jeg kunne to setninger. Åh, my favorite outfit? Easy. Where you from? You sexy thing. Want you for them? Yeah! Are you sure? Yeah! Don't want that to you. Yeah! Okay! Jeg prøvde i hvert fall å være hysterisk morsom, sånn at det skulle se som at jeg kødda. Men jeg satt jo egentlig med TikTok sånn 5 timer om dagen. Det eneste jeg kan si om det her er at jeg hadde sinnssykt mye hvitere tenner enn det her nå. Mom, all my human friends are being zombies for Halloween this year. Honey, tell them you'll be a slutty cheerleader then. Oh, I see what you did there. You've changed. Breaking news. I really don't care! Det er egentlig litt bort, for jeg la det ut mens folk var sånn. Åh, det har forandret deg. Du har blitt... Åh, du er ikke den samme gamle Mali lenger. Kan jeg være 16 år for alltid? Nei. If I was your girlfriend... Just kidding, I never want to be your girlfriend. You smell like cheese and I don't like cheese, so get out of my face right now. Get out of my face. Der tipper jeg på at jeg stod sånn her. Jeg skjønner ingenting, jeg. Hvorfor, altså, nei. Amalie, skjerp deg. Det her er det jeg snakker om. Det er nå vi kommer til cringe, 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 cringe. 3005 flip. Jeg skjønner hva jeg prøvde å gjøre. Jeg prøvde liksom å være sånn, TikTok girl. Og så etterpå bare spy, men det funker ikke så bra. Give me a Big Mac, supersize my fries. Why you staring at me, bitch? Go get my apple pie. I need a Diet Coke. They disappoint me. Altså, når jeg blir kjent med nye mennesker, eller noen mennesker i det hele tatt, som jeg kjenner, bare finner ut av. Oi, shit, du hadde TikTok før, du hadde musikk. Ikke prøv å gå inn på den. Ta tak i halsen dem, så bare... Oh.
Altså den kleineste, den der på slutten. Altså, drep meg. Du kunne heller bare lagt og begravd meg levende i en sandkasse. Jeg vil ikke se at et menneske ser det her. Men samtidig, it's out, so go look at my TikToks. What you wanna be is me. Like whatever made you lose a ass if whatever get away from. Altså, jeg hadde skjønt hvis jeg faktisk greide å treffe på lyriksene, at jeg greide faktisk å liksom, å lyrik-mime, holdt jeg på å si. Det er bare sånn... Jeg er bare glad jeg ikke hadde sosiale medier når jeg var 7 år, for da vet jeg faktisk ikke hva jeg ville gjort. Det er fredag for faen. Hehe, meg på dansegulvet. Det blir for dumt. Det blir faktisk for dumt. Var jeg nettopp noen eye-roll bad boy-ting, sånn. Did I just create that? Is the new selfie. Hvor faen har jeg 93.000 likes på den her? Hva faen er det her for noe? Altså, noen må arrestere den 18-åringen her. Hun er 18 år. Hvorfor er hun 18 år? Jeg har TikTok-finger enda. Ja, men samtidig nei. Må du gjøre klein. This bad girl though, drink smoke fuck. 127.000 likes. Altså, I always think that famous, y'all. You call her Stephanie? I call her Stephanie. I don't open doors for her. I just want the neck, nothing more. Shorty make it clap me. Punk-text nå, eller? Came up, that's all me. Stay true, that's all me. Nå er det sånn sikkert. Shut up. I got way too much on my mental. Hva faen var den der? Jeg begynner faktisk å grine, det her er jævlig flaut. Jeg visste ikke at det gikk an å være så seriøs på TikTok for å egentlig kødde før nå. Girl, what the fuck is this shit? What the fuck is this shit? What the fuck? Fuck are you doing? I just need a chick I can drown with and shine with and spin every dime with and fall to the zone. Swear that ass you got behind you got me standing at attention like a soldier. Like tell me what I gotta do to make you mine for a lifetime. So we can make money all day making love to the night time. Bitch! What was that for? But we can make love to night time, eller hva faen? Oh,
Hold up, wait a minute, all good, just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So, on the radio, that's my favorite song. Make me bounce. Det ikke noe meg og Help! Sorry, men det kleint. Det kleint som fy, og jeg takler ikke å se på det. Altså, press like for sympati. Tusen takk hvertfall for at du så på denne videoen, og hvis du ble dritig ut, og hvis du cringe inn i deg varsen, og like denne videoen, og abonner på kanalen din for å være med en del av Olsenbanden. Takk for meg. Ha det. Missing someone.